Oi, det dusjen i gang, ja. Det ikke jeg som dusjer, jeg sitter jo her. Jeg har nemlig fått meg dame. Nydelig jente, da. Hun ikke norsk, hun fra Nigeria, så hun jo helt kølsvart, da. Og det ikke møkk, hun så på ordentlig. Hun kan stå i dusjen i time, hun er like svart når hun kommer ut. Jeg kan godt si hvordan jeg ble kjent med hun, da. Det var en sen kveld, jeg var på vei ut av byen med det siste lasset med eksos. Og plutselig så sto jeg der. Og det vil jeg si, jeg aldri opp med maken til kjærlighet ved første blikk. Hun kom rett bort til meg, hun bare sugde taket meg og ble med meg hjem. Føkki, føkki heter det. Og i hvert fall det har presentert seg sånn, men mel uten bindestrek jeg sannelig ikke sikker på. Men jeg dro jo ned igjen to dager etter for å treffe henne igjen, selvsagt da. Når jeg kom ned der, så sto jeg jo der, hun. Men jeg kom nærmere, så ble jeg litt grann i stuss. Hun har blitt så mye kortere siden sist jeg så, og ganske mye feitere. Men når jeg ropte navnet henne, så kom jeg jo da, så det var jo hun da.